Gud har forlatt bygningen for lengst. Kirken og maler jaget de gamle prestene på dør. Igjen lå jeg ved døbefonten min etter 6 blødende sår. Der og da hadde jeg kun én tanke i hodet. Jeg må gjøre det selv. Jeg må predike min egen sannhet. Jeg må lage min egen... Blød! Da vi på vei til kontoret. Det jævlig fint vær, men det også jævlig kaldt. Lore! Hei! Oi, fine t-skjorter. Hæ? Mors Himalaya mini-veggespizza. Vi gir vaskebrett til mamma. Men kan ikke du bare varme deg, og så spise med deg? Det er altså dette tacospizza eller sånt. Ja, noe sånt. Åh, fy faen. Unnskyld! Nå falt i kønnen min sånn! Jeg holder det! Ja, men jeg tror du skulle... Tinnegruppe for barneungdom oppe på taket. Du! Simon, tar du imot han? Hei, det bøtt du! Hei! Han kjæreste alv her. Han har selt. Hvor mange du har da? Husker du? En? Nei! Ti? 200! 200 blader? Ja! High five for den! Åh! Gå og tjene penger for meg, alv. Gå ut i verden. Selv! Selv alt, alv! Alt! Make money for me! Nå må du gå og selge. Du, nei, du skal be deg, ikke jeg. Så må du ha mistet all kontroll. Og eller hjemme din nå. Hva gjør nå da? Nei, det ikke noe folk, det ikke noe her. Hvor gjør nå? Herregud! Jeg må ikke springe, altså dette vi tar på. Alv er hyperaktiv. Se om du får det til. Hei, skritt! God påske! God påske! Ja, takk skal du ha. Vent da. Hva har jeg? Jeg kjører ingen. Denne øl ligger du selv! Stopp, god påske! Nå er vi med i vloggen. Alv, nå må du huske, jobba. Ok, nå skal Alv gi high five. Kjempegøy! Jeg har gitt en sjokolade. Ja. Hva kjekt? Alright, da får dere ha god påske da. Fra 1 til 10, hvor kjekt har du det i dag? 200! 200, den kan vi leve av med. Nå opp til Kim. Kim! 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 Nok en gang med kaffekontoret teste ting. En catchy titel. Kaffekontoret teste ting. Ja, catchy. Kim, kameramann. Han har da fin t-shirt på oss i dag. Det kan vi kjøpe. Har kokt vannet, sånn at det ikke bobler for mye. Så nå skal vi... Oi, shit, må veie, ja. ADHD nisje. Den fuss. Sånn. On. Nei, den skal faen meg oppe der. Helvete. Faen! Det er feil. Sånn, nå. Nei. Kjær på nå. Jo, gram. Gram. Så nå skal vi prøve 20 for 17. Var det sånn tynt? Veldig tynt, ja. 18, 24. Ups. 28. Hæ? Den går opp. Nå var 20. Yes.
Jeg kan få det aldri til. Jeg hadde glemt å si dette her er å smake solbær og rips. Marimira fra Muranga, Kenya. Og dette er da kaffen ble fermentert i 16-24 timer. Soltørka på tørkesenger i 21 dager. Tørkesenger? Hva er det for noe? En seng der du tørker. Jeg skal ærlig innrømme at før så hadde jeg null tro på sånn fancy kaffe. Men som jeg og Kim har fart i går, så funker det. Kaffen var god. Kaffen var veldig god. Det er vel oss som står på. Eller deg. Så nå er han varm. Ja. Jeg kan ta pulsen på deg og se hvordan det er. Puls på 80, sant? Her, starter man. Jeg har dreisen på dette her nå. 83. Faen, jeg svetter, vet du. Jeg starter man. Ja. Oi, puls. 101. Se hvor mye jeg har forbrent, bare på å gjøre dette. Så du vet, drikke kaffe er da både trening og kultur. Puls gjennomsnitt, 90 er maks 101. 100 på et eller annet pulsholder, jeg vet ikke hva det betyr. 8 kalorier og 33% i fettforbrenning. På malabønner. Det vi skulle gjøre, som jeg ikke gjorde i går. Den på skallen, håret. Så skal denne her. Det der, det er nesten sånn profesjonelle YouTube-video, vet du. Så skal vi hive den oppi, tror jeg. Ja. Sånn, bare fyller opp til, opp til 3. Ja, litt over 3. Litt over 3. Sånn. Ja. Veldig viktig å bruke riktig utstyr når du skal lage dette. Sånn. Vi venter i, hvor lenge var det? Et minutt. Det er 20! Ah! Hallo, hvem skal gjøre nå? Fyller opp. Da er det helt opp til 1. Litt lettere å røre det greiene her nå, enn sånn som går. Så, klikk opp. Litt da. Faen. Sånn. Nå, Kim, så er det faen ubi kaffe. Husk å ha den opp ned, sånn. Så er det bare til å presse. Så jeg skulle vente litt, jeg skulle presse. Skulle vente etter hvert minutter til. Nå? Så var det etter at vi har kastet opp siste vannet. Ja. Tror du? Det er for sent nå da. Nå går det så smooth her. Ok, skal jeg bare fortsette? Ja, fortsett. Så husk det, vent 1,5 minutter, da tok jeg det siste vannet oppi. Ja, litt bedre, men jeg fortsatt ser tynn ut enda da. Kanskje det er meningen at den skal være litt. Ja, da er det andre forsøk på aeropress fra Jakobsen og Svart. Skål. Ja, litt bedre. Ja, har du lyst til å lære meg sånn, ikke, sånn skikkelig? Altså kaffe liksom, hva? Jeg skulle rulle rundt inn i kjenten, eller annet. Du, det spytte ut elen, den fikser du bra. Jeg var litt mer på den. Vi må gå på cupping, altså sånn cupping. Det høres litt sexy ut. Cupping? Ja. Du synes det høres sexy ut? Men ja, Jakobsen har sagt. Gjerne send noen flere forskjellige, så vi får prøve nyansene. Exploding asshole. Nå har vi jo bare denne sammenhengen. Vi må ha et sammenligningsgrunnlag. Men for all del, hvis det er noen der ute i kaffe i barista-verden som tenker, jøss, de var morsomme. Vi må sende deg kaffe så jeg kan prøve våres. Så kan du bare sende deg inn. Mailen og alt står under videoen her. Alt i hold Martin i nærheten hvis vi jobber sammen, hvis ikke så blir det ventetid.